For de som tilhører krigsgenerasjonen, står det lysende klart hvem Oda Grieg var. Så klart at som vi kanskje vil si hvem han er. Dikta av Oda Grieg lever så sterkt i minnet hos de som lærte det utenå til krigsåra, da det var farlig å gå med avskrifter i lomma, nedskrivne under radiosendinger fra London, eller smugla inn i det hersette landet på andre måter. Men spør en unge menneske i dag om hvem Oda Grieg var, ser mange ned eller til sies, i alle fall blant de som ikke bor i Bergen, eller på Eidsvoll, barndomsbyen hans og grunnlovsdagen der flaggstonga stod naken 9. april 1940, motivet i det store diktet hans. Så lang tid er 50 år. Norsk historie kan ikke skrives uten at Oda Grieg er med. Men til 50-årsminne for det tragiske flytoktet over Berlin som kostet livet hans, kjem ikke noe av det han skrev i nye bokutgåver, og teatret setter ikke opp stykket av han. Så lang tid er 50 år. Men en kan rettes på det som blir forsømt nå. Det høver vel så godt å løfte diktningen hans framatt i samband med 50-årsminne for frigjeringen og freden i 1945. For det var fredsdikter Oda Grieg var. Det er slik vi skal lese han i dag, og det var det han ba om. Men dere som lever må våke over den fred vi skimtet i naboskapet av døden, lidelsens siste glede. Da det ble avduket et monument til minne om Oda Grieg i Bergen i 1957, peker professor Edvard Beyer på at dikteren hadde sagt noe om monument også i et av de siste dikter han skrev. Dette diktet må tolkes som et fredsønske fra en av de som levde blant de kjempende i det han kaller naboskapet av døden. Reis ingen monumenter. La akrer som aldri har sett oss, og gamle kvinner i solen, og unger som leker, og bjørker som usåret løfter sitt lyslør, være vår evighet. Oda Grieg fikk ikke grava si i heimlandet som han gav livet sitt for. Han hviler i tysk jord. 50 år etter dødsferda kan vi ikke rekne med å finne han der. Men bør det ikke gjøres et nytt forsøk? Tyskerne hadde orden på krigsgravene. Men er det for sent å lete, så kan vi si med et dikt at det er en stripe jord i Tyskland som for alltid er norsk. Takk for at du var med oss i kveld, Gerd Høst. Tusen takk for at jeg fikk være med. Og takk for i kveld.